Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Det alltid enorm prestisje knyttet til kampene mot Manchester United, men sjelden har man vel som norsk Liverpool-supporter følt at det mer på spill i oppgjøret enn denne gangen. Det litt vår egen feil. En grunn at vi jakter serieledelse, en annen at sist lagene møttes sørget Liverpool for at José Mourinho ble sparket. Siden da har vi hørt mer om Solskjær-tabellen enn Premier League-tabellen her hjemme. Det skal vi forhåpentligvis få stanset nå. Arve Vassbotten heter jeg, og med dette ønsker jeg velkommen til den 32. episoden av The Cop-Eyed-podcasten. Torbjørn Flatin gjest i studio denne gangen, men vi får også høre fra Mari Lunde, som har intervjuet Neil Atkinson fra The Anfield Rap, samt Justin Muttershead, som bidragsyter på en Manchester United-podcast. Jeg sitter med noen følelse at det kan ende 0-0, altså. Det klippet vi hørte der var du som tippet resultat mot Bayern München på slutten av forrige sending, Torbjørn. Jeg håper du mer optimistisk når vi skal tippe resultatet mot Manchester United på slutten av denne sendingen, men du fikk allikevel rett. Det ble 0-0. Hvorfor ble det ikke scoringen på Anfield på tirsdag? Nei, nå antydet jeg vel før kampen at jeg så for meg at det kanskje kunne bli en del taktikk. Tyskere med stor respekt som kom på besøk, og Liverpool uten Van Dijk, så lå det kanskje litt annet at det ble tatt litt forhåndsregler. Når jeg beskrev kampen i etterkant, så kalte jeg vel, hvis det var snakk om for eksempel sjakk, skulle sammenligne med det, så følte jeg vel kanskje at det første omgangen var hurtig sjakk. Annen omgang var egentlig ganske mye sånn som jeg hadde sett for meg, for å være ærlig. Men det klart, i første omgang kunne det jo fort blitt mål. Men altså, jeg føler Bayern kom til Liverpool, som sagt, med stor respekt. Jeg har vel et inntrykk at det kanskje spesielt i utenlandske laget, så det Mo Salah som de vurderer som den store trusjeren, og de legger seg ofte veldig lavt for å hindre det bakrommet som han liker. Og det synes jeg Bayern gjorde også. Og da kreves det at det høyt og hardt press. Det kreves at de som skal skape ting på topp greier å utnytte de få små rommene som og det var nesten, men etter hvert så følte du kanskje at Liverpool slapp litt opp for ideer, og at på slutten så satt jeg vel egentlig også med en liten følelse at Klopp var kanskje minst like opptatt av å holde nullen som å score, så da ble det sånn. Liverpool vartet jo opp med noen strålende angrep her, spesielt i første omgang, men det virket som om det noe som manglet i de avgjørende øyeblikkene. Naby Keita vel et eksempel på det, og Sadio Mané en annen. Hva tror du årsaken til det? Nei, altså jeg føler at det sånn, litt sånn, som jeg inne på, så det jo vanskelig å åpne den blikkboksen som Bayern setter opp da, med å ligge lavt med en firer og en 4-5'er foran der igjen. Og det som jeg kanskje synes Liverpool mangler litt, litt trøkk fra midten, altså langskudd. En virkelig playmaker som kan på en måte skape ting. Altså, Keita vel ment å være det, bli det. Men det ble litt nesten da. Så det en sånn kamp, ikke sant? Altså, hvis Mané skårer på en av de sjansene han har i første omgang der, så blir bildet helt annet. Men det er nok kanskje en liten svakhet, tror jeg, hvis du møter et drevent lag som ligger lavt, og som har stor rutine som Bayern, så risikerer det å stange, og at vi da er litt sårbare når det gjelder plan B eller C, altså. Jeg tror kanskje det. Er Liverpool litt for opptatt av å gå i midten også? Altså, jeg synes på en måte de gangene man klarer å vende spillet, eller å få det ut på sidene, så skjer det ting, men at man litt for ofte skal prøve å tre seg inn gjennom midten, sånn som i denne kampen? Ja, det kan godt hende det. Altså, det som jeg kanskje... Nå har vi jo ikke noe sånn rambok i midten, så sånn sett så er det kanskje ikke noe naturlig å slå så mye innlegg. Vi har liksom ikke heller noen fra midtbanen som kommer bakfra og er gode på huet. Men hvis du ser på Manchester City, så kommer jo dem veldig mye fram på siden, og så slår de lavt foran mål. Veldig ofte lavt ut 45 grader. Og det savner jeg egentlig litt med Liverpool. At du enda mer for eksempel flytter opp bekkene, prøver å komme av i bakrommet. Du hadde liksom den der melodien i fjor veldig mye, synes jeg, hvor ikke minst Salah kom inn fra siden, også inn bak forsvaret. Men det var jo noe som Bayern veldig mye prøvde å lokke da, ved å ligge så lavt.
Så derfor så føler jeg at i en sånn situasjon så ville det kanskje vært mer naturlig om bekkene kom høyere og kom fra djupet, som vanskeligere å plukke opp. Men der synes jeg vel kanskje da også Klopp hadde gjort litt forholdsregel, at han ikke tørte å kaste for mye fram. Du nevnte jo Salah her, og hvilken oppmerksomhet han fikk fra Bayern München. Er du noe bekymret for han i disse kampene? Nei, egentlig ikke altså. Det er noen kamper så blir du pakket inn, tror jeg så Lewandowski blir pakket inn av Liverpool her. Og jeg er egentlig ikke det, jeg føler han i bra form, men det kanskje ikke helt, det kanskje Mané som kanskje litt formspiller nå, men nei, hvis Mo skrudd på skikkelig, så er jeg grunnen ikke det, altså det jeg føler ikke sånn egentlig. En som virkelig så være skudd på i den kampen var Jordan Henderson. Er dette den beste kampen du har sett av han denne sesongen? Ja, det tror jeg nesten jeg vil si ja på. Jordan føler jeg litt sånn spiller, og det jeg har nevnt før. Jeg tror han er en sånn type nå som trives veldig godt med å få litt hvile innimellom. Nå var han tydeligvis veldig godt forberedt, trent godt, ikke vært skadet på... En uke i hvert fall. Og det er på å si, jeg tror han en sånn type som slier, og jeg har mye sånne småskader. Og det tror jeg er en sånn, det var litt med Milner på slutten i fjor, altså da fikk han en del hvile mellom kampene, og jeg sitter at Jordan litt sånn type, for at det er jo ikke tvil om at det ingenting feil med innstillingen. Altså han gir 100% og klar for hver match, men jeg føler vel av og til at hvis han spiller 3 kamper i uka, så sliter han litt med overskuddet og være fresh, liksom, for han har jo ikke noe stort tempo, så jeg tror han er veldig avhengig av å ha litt overskudd, altså. Og det hadde han mot Bayern, det jeg ikke tvil om, så det var veldig positivt det. Nå har jo Liverpool spilt 8 kamper siden nyttår, og det er angivelig da 8 ulike midtbanekombinasjoner. Hva tenker du om det nå som vi skal møte Manchester United? For å være ærlig, tror jeg det litt tilfeldig. Jeg vil jo faktisk si at jeg tror kanskje Klopp nærmere en stabil midtbanekombinasjon enn han nesten har vært hele sesongen. Dette har blitt litt hakk i plata kanskje, men altså jeg satt jo med følelsen når sesongen begynte, så han kjøpte inn to dyre midtbanespillere i Fabinho Keita, som jeg trodde han kom til å sette inn sammen med Wijnaldum, unnskyld. Nå var det jo sånn at Fabinho var jo opplagt ikke klar under preseason, så det tok tid. Han inne nå, antagelig en av de første han setter opp på lagoppstillingen. Keita har jo vært litt opp og ned med, men nå begynner han å komme inn nå egentlig. Mens Wijnaldum har vært den jevneste sesongen over ett. Og så satt jeg med en sånn følelse at du hadde i tillegg 2 veldig lojale, rutinerte spillere her i Jordan Henderson og Milner, James Milner, som du da kan bruke på en måte når du vil. Kanskje en skadet, kanskje han rett og slett spiller seg inn på grunn av formen, men jeg tror de 3 første som jeg sa da, jeg tror det var egentlig den treeren han hadde sett for seg, og det er vi nærmere enn noen gang, tror jeg, nå. Det er bare, det er litt uforløst med Naby Keita, men jeg tror det er veldig nærme den startoppstillingen han ser for seg. Og, så det at det har vært 8 forskjellige, det tror jeg litt tilfellig. Det har litt med skader å gjøre, det har litt med bytting av formasjon og så videre. Så jeg er ikke bekymret for så vidt for det, men det forteller jo litt for så vidt om at midtbanen har på en måte balansen med midtbanen har vært et av de problemene vi har hatt å stri med. Du sier jo Fabinho et av de første navnene på lagoppstillingen nå, men nå begynner det å bli et spørsmål om hvor han skal være på lagoppstillingen da, etter at han har spilt stopper i forrige kamp. Er det jo noen som gjerne vil ha han som stopper sammen med Virgil van Dijk mot Manchester United i stedet for Joel Matip? Er det en argumentasjon du kjøper, eller? Ja, altså jeg synes det går an å diskutere det, og at det blir hevdet at han kanskje, i hvert fall med Gomes ute, er den nest beste midtstopperen vi har nå. Personlig ville jeg nok brukt Matip allikevel, for jeg vil ha Fabinho på midten, men at det er mulig å diskutere, det synes jeg. Men for deg så blir det da... Ja, jeg vil ha Fabinho som anker, ja.
Nå skal vi ta en tur til England, der Mari Lunde jobber for oss, og hun har intervjuet Neil Atkinson fra The Anfield Wrap om det som uten tvil sesongens viktigste derbykamp. Neil, are you looking forward to Sunday, and do you look forward to playing United in general? I think it sort of depends on the season, like, and that's not just whether or not Liverpool are good. It's like sometimes it can be nice to have a big game against someone like Man United if the season's the sort of season where you're going for fourth, and it doesn't feel like every game is an absolute matter of life and death. And I think that, you know, it can be nice to sort of break the calendar up in those seasons. But I really like going to Old Trafford when Liverpool are good and when Liverpool are trying to do something that's bigger than the game at Old Trafford. I like, you know, for Liverpool, this is as must-win as Bournemouth, but then the flip side of that is Bournemouth is as must-win as Manchester United. And I think that that actually makes Liverpool be able to play the better football. It takes the emotion out of it, really. It's not about beating Man United, which is always fabulous, but it's actually about getting on the march towards what we want, which is that league title. Mm. And so I think that actually helps. I think it helps Liverpool prepare for the fixture, and it's why I'm looking forward to it. I think you'll see a Liverpool side who are able to be so professional and so focused on the job, because the job isn't an emotional derby win against Manchester United. The job is getting a 3-point gap at the top of the table. Mm-hmm. Did you see anything in the Bayern Munich game that concerned you or made you more confident? I think it's all made me more confident. Yeah. I think the maturity you see, you know, I think Munich they've decided that they'll take 0-0, but they probably would like to frustrate Liverpool. Can we get them frustrated? Can we get them making bad decisions? And while I don't think a number of Liverpool players play particularly well, Liverpool don't get frustrated. Mm. They don't start to try to force the issue or do bad things. And I think that bodes well for United. Mm. I think that, you know, Liverpool knowing that firstly it's a 90-minute game, and secondly knowing that there's a very specific job that needs to be done. And last night it became not to concede as the game was wearing on and getting closer and closer and not growing frustrated. And I think against Man United it's winning. So I think that the maturity of this Liverpool side, you know, I think at times maturity can be a bit boring. We'd rather have seen them at times last night go hell for leather at Bayern Munich. Yeah. But I think the maturity is what you're in it for. Yeah. It's a very different United side that we're facing now compared to, you know, in the 3-1 win at Anfield in December. Is there anything that you fear with them? Yeah, I mean, they're good players, and I think that that's what's got lost during all the, when they weren't playing particularly well. They're really good players. They've got a number of good players in there, and I think it's that sort of left-hand-sided triangle that they've got between whoever plays left-back for them, Pogba, Martial, if he's on that side, and Rashford pulling left. Mm-hmm. I think that there's a lot of potential for that to expose a little bit of a Liverpool weakness. Whoever starts right-hand side at centre-half will not be first choice, which is Joe Gomez. So I think that they can obviously hurt Liverpool. They can obviously win the game. So I think that being aware of all of that is important. And I think that we need to know that, you know, we're coming up against a top-four side. They are, you know, they're a top-four side as much as Chelsea or Arsenal are. And I would say they're probably better than either of those two sides at the minute. So I think, you know, we need to remember that this season when we went away to Chelsea, we drew. When we went away to Arsenal, we drew. We got, unfortunately, lost at the Etihad, but we won at Tottenham. So I think that that's the journey here. This is a top-four side, and they need to be treated accordingly. We're not playing some gang of bums, which we maybe felt like we were back in December. Mm. We're playing a really good top-four side. Yeah. Last season, we obviously lost 2-1. It didn't feel like a defeat at the time. At least it didn't to me. I don't know how you feel about it, but it felt a bit like a turning point of the season. It became kind of like a defining moment where we decided collectively that this would be a European season. Do you think the result on Sunday can have any similar, you know? Yeah, I think it can. I think it's really interesting that what we saw last year at Old Trafford, and certainly in that second half, was Man United tried to stop the football match from happening, and because they felt this was a really good Liverpool side, and I think there was a recognition of that. So I think that it did help, and I think also the way the supporters, both in the ground and in general, reacted to the setback of the defeat was hugely positive. Like, it's all right, you're going to lose. We lose. Football teams lose every now and again. It's what you do next. And you saw that, and I thought that was hugely positive for the crowd, for the manager, for the players. I think everyone got to feel like, yeah, we're in a bit of a journey together. And I, you know, whatever happens on
on Sunday, I think the same sort of feeling has got to be evoked afterwards. You know, it's a tough place to go, and I think we need to remember that. And if the worst does happen and we lose the game, then, you know, it's absolutely fine. We're level on points with City, and there's a lot of football still to be played. Anything, any positive result, a draw or a victory, means that we're clear at the top, and it's in our own hands completely. We don't play Manchester City again. We don't have to worry about them. We just need to win all the games between now and the end of the season, and that's going to be dead hard, but we can do it. And I think that's got to be the attitude, is, you know, regardless of the outcome, I think standing together on it is going to be major. Yeah, so you don't feel like it's 100% a must-win game? No, I don't think, to be honest, we've got the luxury of the fact that we don't, you know, if we beat United, City's games are must-win games. We've actually got the wiggle room of having a game that we can draw in there, and they haven't got that, and that we've got to remember that, really. You know, I think that Watford will be as significant as Manchester United. If we beat Manchester United, Watford is as significant as Manchester United. If we beat Watford, then Everton is as significant as Watford and Manchester United were. But we're the ones who've got the room to manoeuvre. They aren't, and that's still the case right now. So I think it is important to remember that, and I think that we can go into the game with that mentality. Mm. And finally, I have to ask you this boring question. Do you have any predictions? Yeah, I think Liverpool win the game 2-0. I think Salah scores before the break and then gets himself a second as we approach the hour mark. And I think that we then come under a lot of Manchester United pressure, but we will stand firm. And I genuinely am going there confident that we can really do something. And I think the thing I'd say to anyone listening is, Liverpool, in seasons where they're going for the title, have shown and show the ability to go to Old Trafford and get results. 13-14, they win 3-0, and it was like it was the most run-of-the-mill thing you've seen in your whole life. 08-09, they go there and they win 4-1. Even going back to 01-02, when we finish ahead of United that season, we win at Old Trafford, and it's only a brilliant Arsenal side that stops us from claiming the title. So I'm not saying, and but the thing to point out on all three of those occasions is Liverpool won that game, didn't win the league. So it's worth remembering that, you know, winning the game will not mean winning the league. And also the flip side of that is, not winning the game will not mean not winning the league. There'll be other factors and other things to come. Denne kampen handler ikke om å slå Manchester United, selv om det selvsagt alltid er fantastisk, men den handler om å fortsette marsjen mot seriegullet, sier Neil her. Han mener det tar bort en del av de følelsene og emosjonene som vanligvis er rundt disse derby-kampene, og gir kampen et annet fokus. Er du enig i det, Torbjørn? Ja, jeg er uenig i det, i hvert fall når det gjelder Liverpool, vil jeg si. Jeg vil tippe United, tenker vi kanskje som en derbykamp, og det viktige er å klå naboen, liksom, og hindre at vi skal ta det ligagullet som vi så gjerne ønsker. For Liverpool er det på en måte noe mer nå, for nå er det en veldig viktig kamp i fighten med City om å vinne ligaen. Så jeg skjønner hva han mener. Som jeg sa i innledningen, så må jeg jo si at for oss her i Norge så føles det vel kanskje som om det aldri har stått mer prestisje på spill foran en Manchester United-kamp. Vi to er jo så heldige at vi slipper unna erting på arbeidsplassen, Torbjørn, og venner kan vi unngå om det skulle gå helt galt her. Men merker du også at det er noe spesielt denne gangen for norske fans i begge leire? Ja, altså nå er jeg så usosial at... Sist jeg snakket med United-supporter var en som prøvde å selge meg strøm for et par uker siden, måtte jeg bare si, men på telefon. Så jeg kan bare anta hvordan dem tenker. Men ja, altså det er... Du får veldig lyst til å ta veldig store ord i munnen når det gjelder den kampen der, men det endelige svaret på hvor stort det er, får du egentlig ikke etter sesongen er ferdig. For det ligger liksom som en klam hånd over det, at det er ligagull eller ikke ligagull på en måte. Og det er klart at denne kampen kan få en stor innflytelse i det. Så det er det, men ut fra, hva skal du si, en vanlig kamp mellom Liverpool og Manchester United, så er jeg ikke i tvil om at denne ligger helt på toppen av skalaen når det gjelder betydning og temperatur og følelser. Det er jeg ikke i tvil om. Vi kan vel også i den sammenhengen nevne at vi nå er 47.000 medlemmer i Liverpools norske supporterklubb, som du jo var med å starte for en del år siden, mens Manchester United nå har 41.000 medlemmer i Skandinavia, og siden Ole Gunnar Solskjær ble ansatt har de opplevd en medlemsboost, men det har vi også i den samme perioden, så de har ikke knappet så veldig mye inn på oss. Tenker du at dette er en kamp Liverpool må vinne for å gå seieren ut av ligaen?
Ja, nei, altså jeg hørte jo intervjuet med Neil, og jeg litt enig med han. Jeg tror ikke det helt... Det ikke nødvendigvis avgjørende, men det veldig viktig selvfølgelig å vinne, og det ville vært veldig kjedelig å tape. Jeg tror jeg har et veldig godt poeng at det veldig viktig å lede når det 11 kamper igjen. Og da 11 ligakamper igjen etter denne helgen her, for nå har City har spilt sin kamp siden de nå som skal ha ligakøp-finale. Så har vi nesa foran på mandag, så føler jeg at vi fortsatt i en veldig bra posisjon. Men selvfølgelig, det stor forskjell på 3 og 1 poeng her, men at vi må vinne, det synes jeg feil å si. Altså. Det mener jeg oppriktig. Liverpool vant jo 3-1 like før jul i det som ble Mourinhos siste kamp som sjef, etter det har Solskjær tatt over. Hva mener du er grunnen til at Solskjær har lykkes så godt, og hva ser du som på styrker og svakheter med det United-laget vi skal møte nå? Ja, altså han har tatt, sånn som jeg ser utdannet fra alle de rette grepa som han kunne gjøre, altså han har... Mourinho hadde jo opplagt et dårlig forhold til et par nøkkelspillere som han har utnyttet og tatt dem inn i varmen. Jeg tenker vel først og fremst på Paul Pogba og også Marcus Rashford, som på en måte har blitt hans spillere, som han også har jobbet med før når han var restverlagstrener. Da er det klart dem har han fått, bokstavlig talt, fått med på laget, og dem viser seg fra en helt annen side. Han har gitt sånn svenske Lindeløf i midtforsvaret var jo nærmest litt sånn ledd av, følte jeg, i perioder. Han har gitt stor tillit, han har løftet seg, ikke sant? Han har vært veldig opptatt av at de skal spille såkalt United-fotball med fart og offensivt, som ikke minst du får fansen på de side. Han sier alt riktig om at vi skal ikke liksom vi skal prøve å vinne alle kamper, vi er ikke underlegne noen, som er jo stikk motsatt av det Jose Mourinho prøvde å si, virker som i perioder, om at de med det laget han hadde, så hadde han ikke noen muligheter og så videre. Så han har skapt en følelse der som utvilsomt har påvirket det som er ute på banen, og så hadde han i tillegg en sånn veldig gunstig start med liksom hyggelig kampprogram i starten der, så i det hele tatt så har han liksom bygget opp en stemning der, så det er imponerende det også. Hva som er styrker, jeg vet ikke, jeg føler jo det at... Det er klart at United har en del gode spillere, ikke sant? Det er ikke tvil om det, så det var egentlig først og fremst å få det ut, da. Men det at han har unge, fysisk sterke spillere, fart framover, og så er det vel litt usikkert, kanskje, og så har han en veldig god keeper selvfølgelig, og så er det vel litt usikkert kanskje hvor god forsvaret er, da. Følte vel kanskje at det ble litt avslørt mot Paris, men i Premier League har det vært godt nok. Så, men dette kommer vi vel inn på kanskje, men altså på søndag så er det en sånn kamp hvor jeg pleier å dra opp den der kjente floskeren, altså at det er en kamp som lever sitt eget liv. Og jeg tror det blir en på en måte helt annerledes kamp. Det blir krig, tror jeg. Det blir full fart. Jeg er veldig vanskelig for å se for meg noe annet scenario om at her kommer det til å smelle fra start, og alle 11 på hvert lag må være oppgående og være med. Og det tror jeg kommer til å bety mer enn noe annet i en sånn kamp som det der. Og derfor så er det også en sånn kamp hvor... Jeg egentlig ser ikke så mye på det som har skjedd før. Det er selvfølgelig viktig og gunstig å ha et skadefritt lag, et som er i form, har skjørt litt og så videre. Men akkurat de siste resultatene har som regel veldig lite å si. Og det ser jeg for meg, og det tror jeg også kommer til å prege de to lagoppstillingene som er. Vi har jo vært... vant med at Mourinho tok med seg bussen uansett hvor han møtte Liverpool og en del andre storlag. Har du troa på at Solskjær kan komme til å gjøre det samme? Nei, jeg tror ikke han tar med seg bussen, men jeg tror han kommer til å ta med seg de som har vært i krigen.
Nå har han vel ganske stabilt lag, og det er vel ikke sikkert han forandrer så mye på det, men jeg er ganske overbevist for eksempel at han kommer til å spille med to defensive midtbanespillere. Herrera og Matic, ja, for eksempel. Nå har han jo gitt han svenske Victor Lindelöf ganske mye tillegg, men jeg er rimelig overbevist om at ved siden av han så kommer det til å bli en av de rutinerte stopperne, sannsynligvis Måling. Jeg tror det kommer til å prege det mannskap han tar ut, men jeg tror ikke han kommer til å sette opp en veldig defensiv utgangspunkt. Det tviler jeg på. Det tror jeg på en måte ikke blir, det blir ikke tillatt på Old Trafford. Og det blir også en kamp hvor trøkket og stemningen er sånn at du kan liksom ikke bare sitte bakpå. Du må være på framfoten hele tiden. Så nei, jeg tror ikke det. Mari Lunde har også tatt en prat med Justin Muttershead, som er en lidenskapelig Manchester United-supporter. Dette er det han har å si før kampen. Last time we spoke, you were very much Mourinho in. However, given how the results have been going lately, I'm guessing you're quite pleased with how things are at the moment. I think it's safe to say I got that one wrong. I was Mourinho in. We spoke just ahead of the game at Anfield earlier on in the season, and I thought he deserved more time. But during that game and after that game, I'm not saying I completely changed my mind, but I think it showed just sort of what the problem was. He was sort of stubborn in his tactics. The players weren't happy. He wasn't using Paul Pogba. The board obviously made a decision. They got rid of him. And I think you can't really argue with the results since then, whether you think Mourinho's a good manager or not. The fact was, it wasn't working at United, and we've seen that what Ole Gunnar Solskjaer has done, who's been amazing. The results have been amazing. It's been a complete turnaround, and you can argue, yes, some of the opponents you'd expect us to beat, and you can argue that it was quite obvious a lot of what he had to do, playing Paul Pogba, playing him further up the field, just getting players happy again. But I think he deserves credit, because you look at some of the results, Chelsea away, Spurs away, Arsenal away, they're not easy games, they're not easy grounds to go to, and the grounds that other managers have struggled with, and we got good results there, and a lot of it was down to the manager's tactics as well. So you can't fault what Solskjaer's done, and yeah, I think it's safe to say I got that one wrong. Yeah. Was there anything in that PSG game that makes you worry going into the game on Sunday? Yeah, definitely. I think that was our biggest test, and I think that was a bit of a wake-up call on how far we've got to go, because we had a sort of a run of games where you thought, this is it now, we've cracked it, we don't even need to sign anyone, it was just the manager, and it's obviously not just the manager, there's more than that. And I think if you look at the quality that PSG had, I mean, they were missing Neymar and Cavani, and for that second half they outplayed us a lot of the time. I thought in the first half it was fairly even, and it didn't help that we lost Martial and Lingard, but I think that was a bit of a wake up call that we've still got a long way to go. And I think the toughest test we'll have is the Liverpool game, and that could be another, not a wake up call, but maybe a bit of a reminder that we're still not quite at a title challenge yet, and what we need to do to get there. That doesn't mean I don't think we can win, but I think we obviously need signings. You look at some of the players that we rely on, the ages of some of the players, and perhaps even the quality of some of the players. I think we're probably two or three players away from being able to challenge for the title. What do you expect from, like, what tactics will Solskjaer adapt on Sunday? Well, I think, unlike Mourinho, who was very pragmatic in his approach to games, especially big games, I think Solskjaer is more sort of expressive. His football's more attacking, and I think he'll go for it. I think he will. I think he'll try and get out Liverpool, whereas under Mourinho, we would have sat back quite a lot, soaked up a bit of pressure and tried to get you on the counter, which was relatively successful, other than the Anfield game. I think that Solskjaer will go the other way and just try and get at Liverpool, and I think we've got the players that can cause damage. I think the players, like, even with Martial and Lingard, who it looks like they won't play, with the likes of Marcus Rashford, Paul Pogba, Alexis Sanchez, if he starts on his day, I still think he can be a threat. I think we've got players that can hurt Liverpool, and I think if the crowd are up for it, which I expect they will be, then there's every reason to feel confident. Although, ironically, I think that would suit Liverpool quite well as well. Yeah, that is the one concern. I think you're right. I think that the danger is, you know, we attack you and you counter us, or you've got the players that can expose our defensive frailties. We know what your front three are like. All the three of them are capable of scoring goals, so that is a worry. That's something we've got to be mindful of, because I think Mourinho overcompensated too much because of our defensive frailties, shall I say, whereas Solskjaer's just sort of taking the game to teams a lot of the time, not all the time, but we have to be a bit sort of in between. We have to be mindful of the fact that we can get caught by Liverpool, and that we're probably one or two defenders short of being where we need to be, and we need to bear that in mind. So yeah, that is a little bit of a worry for me. If we go for it and we get caught out, especially if you catch us out early, get an early goal,
the crowd can sort of get a bit deflated and it can end up being a tough afternoon. As a Norwegian Liverpool fan, I'm obviously very sick of hearing the name Ole Gunnar Solskjær. Do you think I'll be hearing it a lot? a little bit, yeah. It crops up once in a while. Do you think I'll be hearing his name next season? I think if the run continues in a similar way that it has done, I know we're not going to win every game, then I think it's likely. I don't think it's nailed on. I still think the board had someone in mind longer term when they brought him in, and I don't know if that's changed. But I think the fans would be happy if it was Ole Gunnar Solskjær next season. I think already he's probably done enough to win most fans over, but it's a long season, there's still a long game to go. We could end up winning the FA Cup and finishing top four where you think, great, he's got to get it. Or you could end up finishing fifth or sixth, not winning the FA Cup, getting a good hiding away at PSG, seeing Liverpool win the league, and it could just be like, well, maybe he's not quite the man for the job. So just about now, I think most fans are thinking, yeah, we want to see Ole, and I think the board are probably thinking the same, but there's a long way to go in the season. We're still only in February, and the next 3 months, as Sir Alex, you say, you know, we're approaching squeaky bum time. Anything can happen. I'm obviously hoping that you will lose on Sunday and then you'll give us a very helping hand against City later on in the season. Funnily enough, Liverpool fans seem to be universally hated. Why is that? Why do we irritate everyone so much? Well, I think United and Liverpool are different. We've always had that rivalry. Yeah. I think there's a lot of Johnny come lately to it where all of a sudden people are saying, oh, we all hate Liverpool, whatever. I think you look at United and Liverpool, that's going back to the 60s or the 70s or whatever. It's always been there. A lot of it's success. United and Liverpool are two most successful teams. And I think a lot of it as well, there's bigger. We spoke about this last time, I think. There's almost like, I think cultural's a bit mad because you're only sort of half an hour down the M62. But, you know, even in terms of economics and going for the same jobs and things like that, there's a real sort of history there between not just the clubs but the city as well. So I think there's always been that there with Liverpool and United. And I think when you're loud and you're successful, which Liverpool, okay, you've not won anything yet, but you've been a bit loud and you've been quite vocal, should we say, the last couple of seasons, that's going to get people's backs up. And I think a lot of people, you know, have turned on Liverpool because of that. I still think a lot of the media favour Liverpool. I think you've got a lot of players out there, ex-players who are Liverpool players, pundits, who sing Liverpool's praises and who want Liverpool to do well. But I think a lot of teams are sort of looking at Liverpool and the way they carry themselves and thinking, I'm not really into it. But saying that, you could argue that not many people are into City. You know, they've had all this success, they've spent a lot of money, they're hardly everyone's flavour of the month. And it's certainly, you know, it's a difficult one for United fans, because if Liverpool don't win a league, it's City, which ain't exactly great. So finally, predictions for Sunday? I feel a lot more confident. Last time, I think I was hoping for a draw, or not hoping for a draw. I think I predicted a draw, but that was more hope than anything else. I feel confident. I do think United can win. I think there will be goals in it. I'm going to go United 3-2. Da får vi håpe han tar veldig feil. Thank you. Tidligere i sendingen så kunne vi høre Neil si at i sesonger der Liverpool jakter titelen, drar de til Manchester United og får resultater. Og det har jo vært en del betydningsfulle kamper mot Manchester opp gjennom årene. Er det noen av dem som har satt dypere spor enn andre hos deg, Torbjørn? Ja, jeg fikk jo beskjed om dette før vi gikk på lufta her. Det stemmer. Må ikke avsløre sånn. Jeg har satt opp et par lister da, rett og slett. Ja, okay. Ja. Jeg satt opp en liste med sånn litt personlig preg. Det har liksom vært en lang reise. Og så har jeg også satt opp en liste med de kanskje litt mer betydningsfulle kampene. For min egen del, altså min første kamp live ved Liverpool Manchester United var på Wembley faktisk i 1983 med Liga Cup-finalen. Meget hyggelig opplevelse hvor Liverpool snudde 0-1 til 2-1. Jeg husker blant annet vi satt i en sånn litt sånn kalde nøytral område i den ene svingen, og ved siden av meg så satt det en ihuga Liverpool og en ihuga United supporter, og de hadde tatt for seg av drikkevarene før kampen da, så stemningen var høy i starten, men så scoret United, og han United supporteren var jo høyt oppe, men innen Liverpool hadde snudd det, så hadde han sovnet. Så han våkna på 1-2. Så det er et øyeblikk som lever fortsatt i mitt minne da, for å si det sånn. Så det var stort. Ellers så, for å skumme gjennom her da, så var jeg også på en av de siste kampene på et stående kopp i 1994 når United ledet 3-0 etter en snev halvtime eller hva det var, og Liverpool snudde og det ble 3-3. Det var jo en stor opplevelse. Lenge var det et mareritt, men det endte jo ganske bra. Også litt sånn kjapt så var jeg der når Riise traff med venstrefoten.
Jeg var der også når Forlan latterliggjorde Liverpool nærmest og Dudek. Og det forteller litt om, føler jeg, historien til disse kampene her. Altså for den kampen, det var i desember 2002. Det var jo store kamper, og det var ikke uvanlig at United var favoritt, men til den kampen så hadde de med en haug med skader, og du følte deg nesten trygg på at dette måtte greie å dra i land. Og så blir det begått et par kjempetabber, og så skårer Diego Forlan to mål, og så vinner de allikevel 2-1. Og det synes jeg preget en del av denne kampen her, fordi at, som jeg nevnte, tidligere resultater behøvde nødvendigvis ikke å bety så veldig mye. Du hadde jo for eksempel, som sagt, det var vel en periode hvor Liverpool var litt underlegende Manchester United, men vi hadde for eksempel, og jeg var ikke på noen av de kampene der, men jeg opplevde jo med stor glede fra TV-stolen at Danny Murphy for eksempel ble matchvinner i tre ganger i løpet av 4 år eller hva det var på Old Trafford. Og så skal jeg bare runde av den bolken der på en måte med å si at noe som jeg vel på en måte ikke er så veldig stolt av, men som jeg tror kanskje forteller litt om de følelsene som er i de kampene der. Og det er en kamp med Liverpool som jeg har forlatt før kampen var ferdig. Og det var når jeg var på Lia Cup oktober 1990 mot Manchester United, og vi lå under 3-0, og jeg satt midt blant United-supporterne på langsida mot Stretford End. Og det ble bare for mye for meg, og jeg måtte bare stikke av gårde, og dro rett ut og fikk praia en taxi rett utenfor stadion. Og da jeg akkurat kommer inn, så reduserer Ray Houghton til 1-3, men vi tapte jo fortsatt, kampen ble slått ut da, men det var nok første og siste gang hvor jeg forlater stadion før kampen er ferdig, men Det ble rett og slett for mye for meg, altså. Så det er litt sånn, det har vært oppturer og det har vært nedturer, men det som jeg på en måte synes er litt spesielt kanskje med Manchester United, at vi har vel aldri egentlig hatt den der virkelig store matchen. Den som på en måte har avgjort et stort mesterskap, og så videre. Men derfor så har jeg likevel prøvd å finne fram noen da, som har på en måte vært liksom farget seg mer i landskapet enn andre. Det er kanskje fra mitt ståsted, men det har et litt sånn overkant av helrødt skjær her, men det får noe verre. Men vi hadde jo, altså, nå har vi jo fått nevroser og mareritt og alt mulig, ikke sant? At vi ikke har vunnet ligaen siden 1990. Men det var jo faktisk sånn at det tok Manchester United 26 år før de vant og har vunnet i på slutten av 60-tallet, og så vant når Premier League begynte. Og siste forsøket de mislykkes på, det var jo i 91-92. Og da skulle vi møte United rundt påsketider. Veldig viktig match. De var i et skikkelig sluttoppgjør med Leeds. Og vi satt på den såkalte gamle supporterklubben i Lower Brick Road og så at Leeds kom tilbake fra underlegget og vant mot Sheffield United, tror jeg det var. Gikk opp til Anfield og så at Liverpool slo United 2-0. Og you lost the league on Merseyside runga ut. Og det er klart, det er mager trøst, da, men det er en trøst at vi i hvert fall hindret dem å vinne. Så tok det dessverre ikke så lang tid før de på en måte knekte koden og vant, men det var i det minste en kamp som hadde ganske stor betydning for ligaen, da. Men den kanskje viktigste kampen, og jeg tror i hvert fall kanskje det sureste nederlaget som jeg har opplevd, kom 4 år etter, hvor Roy Evans hadde tatt over for et skakkjørt skip med Graham Souness, så han skulle få tilbake liksom det bootroom mentality og få Liverpool tilbake på rett skjær og få Alex Ferguson og United ned fra den pidestallen som de hadde på en måte erobret og skulle ha. Vi hadde spilt mot dem i ligaen, og Robbie Fowler hadde jo blåst ballet forbi Peter Schmeichel, og vi hadde store forhåpninger om at de skulle vinne FA Cup-finalen. Og så er det en skikkelig drittkamp hvor Cantona får trøkt inn en ball etter corner helt på slutten.
Og det tror jeg hadde en veldig negativ effekt på det forsøket som Roy prøvde på å ta tilbake det hegemoniet. Vi var rett nok med og kjempet om ligagullet året etter, og hadde store muligheter egentlig, men jeg tror kanskje at de såra som ble satt i den finalen kanskje påvirket at når vi møtte United på våren den sesongen der, og skulle liksom, og David James var inne i en dårlig periode, keeperen, så skulle vi liksom slå tilbake, men i stedet så var det United som vant 3-1, og på en måte satte spikeren i den kista også. Så det er et par virkelig sure minner. Så har det vært veldig sånn, føler jeg, fram og tilbake siden. Men vi har jo hatt et par veldig gode opplevelser da, og Paul Trafford med Torres og Gerrard vant 4-1 i 08-09. Dessverre var det ikke nok til at vi greide å fravise dem ligagullet. Og så var det nå, da i 13-14, den berømte sesongen hvor vi var med helt inn, og vi skåret over 100 ligamål, og vi faktisk fikk tildelt 3 straffespark på Paul Trafford. Og Stevie G satt inn 2 av dem. Jeg har alltid hatt respekt for Mark Lattenberg etter den kampen der, for øvrig, dommeren. Men sånn er det. Så det viser jo det at det viser at vi kan trå til også på den store scene, føler jeg. Og det viser at de kampene der, det er ofte det skjer noe. Ikke sant? Og det blir veldig spennende å se hva som blir utviklingen til søndag. Altså det er litt skrekkblandet fryd, ikke sant? Fordi det betyr så mye, men det ligger jo an til at det blir dramatikk, det føler jeg jo. Så det var min oppsummering. Så skal vi også legge til at det jo også er en spiller som har spilt mot Liverpool for Manchester United mens han var medlem av den norske supporterklubben til Liverpool. Og du vet hvem det er, Torbjørn? Ja, jeg vet det. Det er vel et av de mest hva skal jeg si, det er vel kanskje det vi får mest henvendelser om, i hvert fall fra engelsk media. Ja. Har dere medlemskortet til Ole Gunnar Solskjær? Ja. Og det har vi ikke, for det sendte vi til Sky den gangen han ble spiller der, og han var betalt medlem. Ja. Og det har vi aldri fått igjen. Nei, nettopp. Så sånn er det. Men han var ivrig supporter oppe i Kristiansund og holdt med Liverpool, ja. Men skal vi vel også være så raus og si at det er ikke mange vi forstår bytteklubb, men akkurat han har vel en god grunn til det, kanskje? Ja, det ville nok vært vanskelig å ha vært betalt medlem i dag, jeg tror det. Hos oss. Ja. Men han sa jo et intervju med Truls Jensen at han aldri egentlig meldte seg ut, så nei. Det ligger jo der sånn, ja. Det ligger latent, så det er bare å komme tilbake hvis det går gærent. Ja. Ja, det er bra. Men hva tenker du da om Liverpools beste sjanse til å vinne kampen nå på søndag? Ja, så jeg var inne på det. Altså. Jeg tror dette blir krig. Først og fremst så må vi være klar for kamp. Vi kan ikke synes synd på oss selv. Altså. Vi må trå til i hver eneste duell. For meg er det aller viktigste, og vi må tørre selvfølgelig. Og jeg tror angrep er beste forsvar mot United. Jeg tror det er det svakeste delen deres er den bakre fireren. Og så må vi kan ikke la oss bli løpt over på midten. Se for meg kanskje at de kommer til å prøve å for eksempel gå på bekkene til Liverpool. Alexander Arnold kanskje. Så vi må være klar der. Kan godt tenke meg at Klopp har en tanke der om at han har en mann til å sette foran Trent som får i hvert fall en beskjed om at pass på der, at du hjelper han. Men først og fremst så må vi være først på og være uredde og føre matchen og så for på en måte, og så er det sånn å gi en floskel, men også mål styre kamper. Vi ser hvordan det utvikler seg, ikke sant? Men vi er nødt til å være med fra start her, det er helt klart.
Du nevnte jo her i sted at du tror kanskje United kommer med to sittende midtbanespillere. Hvilke 11 mener du Klopp velger denne kampen, og hva slags formasjon ser du for deg at han skal benytte? Ja, nå har jeg sagt at jeg ville valgt Matip i midtforsvaret, for jeg sitter med en følelse at det, egentlig er det bare to plasser å diskutere for meg, altså. Og det ene er om du, hva du skal gjøre i midtforsvaret, om du skal vurdere å sette Fabinho ned, men nå har jeg satt Matip der, og da mener jeg jo at Fabinho og Wijnaldum skal spille på midtbanen, og da står det om for meg Keita eller Henderson. For jeg tror han kommer til å bruke de tre. Og jeg tror han kommer til å bruke de tre fremme, 4-3-3. Men det kan godt hende, ikke sant, at Mané og Salah får beskjed om å være litt djupere i utgangspunktet enn den pleier å være, men jeg tror det blir de tre fremme, og så blir det full guffe når vi har muligheten til å bryte og kontre. Men så var det da å velge den tredje mannen, og normalt så tror jeg ville valgt Keita, da, fordi da jeg føler at han er med på den, hva skal jeg si, nye midtbanen, men i dette tilfellet tror jeg kanskje han velger Jordan Henderson. For skal du ha en kamp hvor det blir kriging, så er vel Henderson en mann å ha med seg. Skal du ha med kapteinen din, så tar du med matchen her. Altså her må du ha med folk som du kan ha med i skyttegravene. Og det tror jeg for så vidt Naby Keita i hvert fall kommer til å bli. Og jeg sier ikke at han ikke er det nå heller, men altså det er for øvrig noe som har forundret meg litt. Altså, hvis du ser på den statistikken som Keita hadde i Bundesliga, så var jo han hadde en av de med flest gule kort. Ja. I Premier League har han ikke fått et eneste gult kort. Han har et par i cupkampet, men i Premier League har han ikke et eneste gult kort, så jeg lurer på hva som skjer der, liksom. Men der også tror jeg det er noe uforløst. Men her kan du ikke ta sjanser på at han liksom plutselig skal finne fram fight-viljen. Så jeg tror Jordan kommer til å spille den matchen der fra start, altså det tror jeg. Og at det blir en sånn klassisk 4-3-3, men hvor det blir ikke nødvendigvis at du fra starten presser veldig høyt, men jeg tror han kan kjøre litt sånn at når du presser, så blir det presset knallhardt. Så det blir fascinerende. Fikk vel se litt den gode gamle presset nå mot Bayern München, hvor det ble presset enormt høyt opp mot Neuer og sånt der. Det er kanskje en liten forvarsel om hva vi får se mot Paul Trafford også. Ja, det tror jeg. Jeg bare håper og tror det. Jeg håper og tror det. Altså, jeg føler jo, jeg har sett det at nei, dette passer Liverpool dårlig, nå er vi i dårlig form, vi har ikke vinnet en gang på fire kamper eller hva det er, altså, men jeg synes Bournemouth var en bra kamp, og jeg synes egentlig det var brukbart mot Bayern nå, altså. Det mangler litt skarphet i angrepet kanskje, men vi møtte en veldig dreven motstander. Jeg synes vi tross alt viste at vi kunne håndtere en sånn bra match bra, og jeg tror formen er bra, og så gjelder det selvfølgelig det da. Old Trafford kommer til å være klare, for å si det sånn, så det gjelder å håndtere det. Det er jo veldig ofte det skjer i sånne kamper at det er en eller annen situasjon, straffespark, rødt kort. Du må holde huet kaldt, og det må Liverpool også gjøre. Så den mentale liksom inngangen til kampen er utrolig viktig i et sånt oppgjør. Og siden du traff så godt sist, så skal du avslutningsvis få lov til å tippe resultat denne gangen også? Ja, jeg vet jo nesten ikke om jeg tør å si det. Ut fra den der oppbyggingen du har hatt nå. Men jeg prøver å trøste meg med at det ville jo vært utrolig om jeg skulle ha rett to ganger på rad da. Ja. Så jeg har egentlig hele tiden hatt i tankene 1-1. Ja. Det er litt kjedelig. Og da leder vi i hvert fall på mandag. Ja, ok, greit. Det er fin trøst. Men jeg håper jo allikevel at jeg tar feil, at vi tar 3. Ja. For det hadde vært utrolig kjærkomment. Og tar vi 3 poeng på søndag, så kan det vil jo bli et historisk resultat, men det kan bli et utrolig historisk resultat. Men det avhenger av hva som skjer senere, ikke sant? Men det ligger an til at
det blir en fotballkamp som det kan komme til å bli snakket lenge om. Da setter jeg 3-2 jeg da, sånn for å få ja. Opp litt spenningen på det. Ja. Ja, til Liverpool da. Ja, til Liverpool, ja. Sorry. Unnskyld, bra presisering. Selvsagt. Om man gleder seg eller gruer seg til søndag for å være opp til den enkelte, en nervepåkjenning underveis blir det nok uansett. Men vi håper absolutt at vi skal få snakke om noe stort når vi møtes den neste podcast i neste uke. Tusen takk for at dere lyttet til oss, og tusen takk for at dere medlemmer hos oss. Og takk for at du var med i denne sendingen, Torbjørn. Og så sier vi bare ha det bra så lenge, og lykke til på søndag. Ha det godt, og vi krysser fingrene.